fra Stavanger Kunstløpklubb. Velkommen ut på isen. I used to want to save the world. This beautiful place. Within. Takk til Mia Caroline Risa Gomez fra Stavanger Kunstløpklubb.
closer you get, the more you see the great darkness within. Da har vi fått poengene til Mia Caroline Risa Gomez fra Stavanger Kunstløpklubb. Teknisk elementskår 57,42. Programkomponentskår 52,73. Det gir en total poengsum i konkurransen på 160,14 og en foreløpig plassering nummer 1. Da har vi en liten annonsering her. Det er en hilsen fra Norges Skøyteforbund.